Det var en vinter lenge siden som jeg skulle ut og kjøre. Det reise kan jeg huske igjen, for hvem skal jeg få høre? Det eventyr som hendte, jeg gjeste ingen annen med. Se svoga Lars som Aknomi satt bak, og jeg satt fremme. Jeg tror det var i helgi, noe det fanns godt om dropper. Lars hadde halst opp, jeg hadde få, det drakk vår med kopper. Så bar det av med hei og ho, så fort som russi kunde. Jeg satt og veifte det og slå, men svoga han gutt blunde. Rett som det var gikk tuget loss, og bakhelken inn i skogen. Det satt Lars og Siv med bein i kors, så lykkelig som på krogen. Jeg kjørte stund før jeg ble var at svoga Lars var borte. Av kelka hadde jeg for et par, nå hadde jeg kommet i korto. Ja, inte det vært at slikt forkert som hendte hele gossen, men inte var det for meg begert at Lars hadde takk for kjossen. Når Astor Stein kom vegen frem, satt Lars på foda sekken, og Siv har tenkt, er det ikke skam, skal jeg ha steg og vekken? Er farbror Jotto reiser da, jeg har sagt meg at jeg frågar. Da blir Osten opp og svarer, ja, jeg er ikke hjemme, svåger.